Radioaktiv og andre typer ioniserende stråling er farlig i større doser. Generelt er energirik stråling farligere enn mindre energirik stråling. Alfa-stråling har likevel større biologisk virkning enn beta og gamma ved samme energier. Dette kommer av den store massen. Som enhet for hvor skadelig en stråledose er, brukes sievert. Doser på mindre enn 0,1 sievert er små, mens doser over 2 sievert er store doser. En dose på 5-6 sievert er dødelig. I bakken og i verdensrommet er det radioaktive atomer. Dette gjør at vi til enhver tid er utsatt for stråling, og slik har det alltid vært. Denne strålingen kalles bakgrunnsstråling. Over lengre tid kan selv mindre doser med stråling være kreftfremkallende. Selv om stråling kan være farlig, kan det også være nyttig dersom det brukes på rett måte. En av de mest kjente bruksområdene for ioniserende stråling er røntgen. Dette er ikke radioaktiv stråling, men høyenergisk elektromagnetisk stråling. Røntgenstråling er altså lys som har for korte bølgelengder til at vi kan se det. Røntgenstråling blir i liten grad absorbert i hud og bløtt vev, men i skjelettet blir det absorbert. Ved å lyse gjennom en kroppsdel med røntgenstråling og registrere det på andre siden, kan man danne seg et bilde av benstrukturen. Røntgen kan på samme måte brukes til å undersøke andre strukturer. Man kan også nyttiggjøre seg av at ioniserende stråling er farlig for organisk materiale. Gammastråling brukes blant annet til å drepe bakterier i krydder og til å sterilisere medisinsk utstyr. For å behandle kreft brukes ofte strålebehandling, som er radioaktiv stråling. Ved å sende gamma, beta eller protonstråling mot kreftceller vil man kunne ødelegge disse cellenes DNA. Siden cellene ikke kan reparere DNA-molekylene, vil man hindre cellene i å dele seg og på den måten hindre kreftsvulsten i å spre seg. Strålingen skader også kroppens egne celler, men kroppscellene tåler strålingen litt bedre enn kreftcellene. For å begrense skader på kroppens egne celler, blir strålingen fokusert slik at den får større intensitet der det er en kreftsvulst. Betastråling kan brukes til å danne et bilde av organer inne i kroppen. Denne metoden kalles PET. Her får pasienten sprøytet inn et stoff som avgir betastråling, i form av positroner. Ved å registrere hvor positronene blir sendt ut, kan man avbilde forskjellige deler av organene. Det finnes en rekke andre bruksområder for ioniserende stråling. Spesielt innen kreftforskning er ioniserende stråling brukt. Her har vi sett at selv om ioniserende stråling er farlig i større doser, brukes det til mange gode formål.